Hallo og velkommen til Hyllers mini-advent. Jeg har startet et spill. Herregud, jeg husker ikke navnet på det lenger, for jeg måtte drive cobble meg inn og sånn. Jeg tror jeg heller ikke har skrudd på lyden på headsetet mitt. Han der virket ikke så veldig hyggelig, for å være ærlig. Så ut som en veldig fin by, da. Jeg håper virkelig ikke jeg må gjøre noe nå. Nei, ok, greit. City of Brass heter spillet. Ja. Jeg starter timeren. Så 10 minutter fra nå. Press any key. New game! Jeg... is this your first time? Jeg vet ikke, skal vi prøve tutorialen? Jeg spør seg hvor lang den er. Ok. Det står jeg skal bruke... Ok, alle dager. At jeg kan bruke pil, men jeg kan også bruke W og... sånt. Eller her lover godt for spillet hang seg opp. Faktisk, det ble et meg. Men hvorfor... henger ting seg opp? Det liker jeg ikke. Jeg har oppgradert dataen min, altså. Ok, så vi prøver. Det var den her veien vi skulle. Stod vi ikke den veien? Jeg vet ikke. Det ser veldig fint ut da. Det er et spøkelse der. Som ser ut som et benskranger. Welcome, O traveler, to these streets of brass and death. Jeg får aldri til å si death rett. Jeg har også en katt som driver og... masse i bakgrunnen. Enter and find that which will be your curse. As it was our curse and remain still. Ok. Oh! Jeg gjorde et eller annet. Jeg sklir hvis jeg trykker på kontroll. Ok, vi lærer ting. Hallo! Behold! We built this city here 1,000 years and amassed treasures from all quarters of the earth. As a jewel in the desert, the brass towers of the city stone shone with wealth and our pride. Jeg har aldri påstått at jeg er flink å lese engelsk. Hey, but when all are rich beyond imagining, who would be a servant? And so, in our power and recklessness, our rulers bound the diabolical genies into servitude. Okay. Run, jump, and hold space. Okay. Hørt noen som flirer på en ond måte. Slide! Det har vi allerede lært. Oh, hei. In their thirst for ultimate power, the rulers made a final terrible pact, imprisoning a trio of genies at the center of the city. Their guarantee that the city would become immortal. Run and crouch. Ok, greit. Det kan vi allerede.
Ok, så her må vi springe og holde inn. Treasure! Hippra! But a city filled with dread magics with no jewel. Rather, it was a beacon of warning. Our allies fled and refused to return. Our trade dried up, and one cannot eat gold. We began to starve. Uff da. Distant objects. Der var det noe treasure. Kult. Oi! Kan nå tydeligvis ødelegge ting. Ok, det var litt morsomt. Follow the arrow to the exit. Ok, jeg... ok, spillet har hengt seg igjen. Greit. Så det virker ikke som at dette spillet er så veldig optimalisert da, kanskje? Jeg har skrudd ned litt grafikk. Oi! Ok! Han der kan vi ikke dra opp. Åja, F for å dytte. Greit. Skal vi prøve... Åh! Oh. Use whip Q. Snedig. Jeg liker kontrollene nå. Det går ikke noe mye fortere å slide, fordi at det stopper opp langsomt etterkart. Så det er jo fint. Du-du-du. Keep trying to reach the center of the city. Ok, greit. Ok, jeg har skrudd ned grafikken enda litt mer. Det var ikke treasure. Det var bare pynt. Greit. Ok, tutorial. The Fool. Ok. Vi har ikke tid til å lese gjennom det der. Vi har bare 3 minutter igjen, cirka. Find the exit. Å Gud, har vi tid på oss? Det vet jeg ikke om jeg liker. Drink potion. Okay, hey. Disable traps. Okay, det trenger vi vel ikke. Her kommer vi fra. Greit, det er på skjermen. Og egentlig mest bare plagsomt. Eww! Hvorfor har dere ikke bein? Hvorfor gikk jeg på fella igjen? Jeg tror jeg ikke på ennå er fella, nei. Åh, Gud. Ei! Jeg trodde... Du... var død. Han har ikke armer. Søren. Jeg skulle ha dratt han når jeg hadde mulighet. Ok, hvis jeg slider over de fellene her, så er det ikke så ille. Det er det også noe felle. Ok. Jeg liker ikke helt skapninger som mangler, liksom... deler. Jeg vet ikke hvorfor. Au! Oi, det var en sånn, ja. Greit. Yeah! Hva er det her? Hva har jeg fortalt meg? Absolutt ingenting. Jeg kan liksom kjøpe ting her. Men... Hmm.
Der er det flere sånne fyrer uten bein. Skal bare drepe han her. Ok. Dere fikk skikkelig julestemning til han som bare skremte livskiten til meg, sant? Ok, den var faktisk død. Jeg skal bare ta den her, fordi at jeg fikk da litt mer kontrollene i de 10 minutterne. Å, Gud! Jeg ble drept av en torturert sjel. Så trivelig. Uff. Ja, ja. Det var City of Brass. Jeg likte det. Det var litt irriterende at jeg drev å hakke av. Men jeg tenkte å si det kan jo være min egen skyld. Men samtidig så er dataen min såpass bra at det skulle ikke hakke. Og jeg satt ned alt, for noe var det på ultra, men jeg satt ned til high etter hvert. Og det hakka litt likevel. Men ja, det virker interessant, og jeg liker settinga. Jeg skulle ønske, som en person som er veldig dårlig på å lese engelsk, i alle fall høyt. Jeg kan jo liksom lese og forstå det selv, men å lese det høyt for andre. At det kanskje var noe voice acting. I alle fall på dere story-baserte postene. Men det er mitt problem. Så ja. Jeg tenkte litt på om jeg liksom skulle rangere spillene etter hva jeg synes om dem. Men jeg lurer på om jeg kanskje ordner en ekstra video i jula, hvor jeg rangerer de ulike spillene jeg har testet. Fordi at det er veldig vanskelig. Jeg kan liksom rangere de 3 første spillene jeg har ordnet. Har ordnet, hører dere. De 3 første spillene jeg har spilt i denne serien her. Men å plassere den her like etter jeg bare har testet 10 minutter. Litt vanskelig. Det er greit å tenke litt på det. Så kanskje, hvis dere vil da, så kan jeg ordne en ekstra video i jula, hvor jeg går gjennom og rangerer de ulike spillene, og hvorfor jeg liker noen bedre enn andre. Jeg vet ikke. Og det er jo bare basert på de 10 første minutterne, sånn cirka. Så man må jo ta det med en klype salt, uansett. Men, takk for at dere så på. Håper dere likte denne videoen, og håper dere har en flott advent videre. Vi snakkes i neste video, når enn det blir. Ha det bra!